President, etterretningstjenesten helt avhengig av at samfunnet har tillit til at de utfører sin virksomhet i tråd med gjeldende lover og regler, og uten å misbruke sine kapasiteter. Jeg vil også i denne sal understreke at den norske etterretningstjenesten blant de mest åpne i verden. Og det synes jeg et godt adelsmerke, fordi vi tjent med at det åpenhet så langt det mulig. Samtidig det åpenbart at en effektiv etterretningstjeneste ikke forenlig med full åpenhet om absolutt alle deler av etterretningens virksomhet. Det derfor avgjørende at vi har en uavhengig og tillitsvekkende kontroll gjennom EOS-utvalget, som ivaretar den demokratiske kontrollen på vegne av Stortinget. Det også viktig at resultatet av de kontrollene utvalget gjennomfører av de hemmelige tjenestene gjøres tilgjengelig for offentligheten i slike meldinger, slik at samfunnet får den innsikten de trenger og har krav på. Og president, jeg må si jeg stusser litt over saksordførers innledning om at det beklagelig at det kommer bekymringsmeldinger som gir grunnlag for kontroll. Jeg synes tvert imot det bra at det gjennomføres uanmeldte kontroller basert på tips. Utenfra, og ikke bare som en del av et planlagt og forhåndsgodkjent virksomhet. Og det etter min oppfatning med på å styrke tilliten til våre hemmelige tjenester, og bidrar også til høy bevissthet om etterlevelse av regelverk innad i tjenestene. President, jeg selvfølgelig fornøyd med, og hadde også forventet, at utvalgets uanmeldte kontroll og de påfølgende kontroller av tjenestens kildearkiv i fjor høst, konkluderte med at tjenesten ikke har drevet noen form for ulovlig overvåkning eller systematisk har brutt gjeldende regelverk for behandling av personopplysninger. Utvalget peker på noen enkelthendelser, men ikke en systematikk. Samtidig har utvalget påpekt noen forhold knyttet til klargjøring av regelverket for behandling av personopplysninger ved bruk av menneskebaserte kilder, såkalt HUMINT. De fleste av disse forholdene har allerede blitt fulgt opp av tjenesten, både i form av utarbeidelse av interne regelverk og ved praktisk tilrettelegging av sine arkiv og systemer. Tjenesten har for det første utarbeidet skriftlige interne bestemmelser som regulerer bruk av norske kilder som innhentingsmetode. Og jeg vil understreke, det altså sånn at det også tidligere har eksistert prosedyrer, men disse nå ytterligere klargjort og skriftliggjort. Så det har altså ikke vært uten prosedyrer før, tvert imot. Det også utarbeidet kriterier for registrering av relevante og nødvendige personopplysninger, lagring og sletting av informasjon, samt internkontroll. Disse bestemmelsene trådte i kraft i desember i fjor. Bestemmelsene gjenspeiler de krav som personopplysningsloven setter for behandling av personopplysninger, både knyttet til generelle prinsipper som nødvendighet, proporsjonalitet og relevans, men også til spesifikke kriterier om blant annet etterretningsformål. Bestemmelsene vil bidra til styrka internkontroll i tjenesten av de opplysninger som registreres, og vil synliggjøre i enda større grad ledelsesansvaret for tjenestens virksomhet. Jeg vil også understreke at EOS-utvalget vil ha full adgang til å kontrollere personopplysninger som registreres og oppbevares av tjenestene, og vil kunne kontrollere behandlet informasjon opp mot de interne bestemmelsene og annet rettslig regelverk. For det andre, president, valgte tjenesten i forbindelse med tilretteleggingen for kontrollene av tjenestens kildearkiv å starte et arbeid med å omorganisere samtlige av sine arkiver og systemer. EOS-utvalget og tjenesten har over en periode hatt en dialog om tilrettelegging av den praktiske gjennomføringen av utvalgets kontroller. Resultatet av dette at utvalget har fått det de har ønsket seg, nemlig en mulighet til å gjennomføre frisøk i datasystemer og arkiv, omtrent som i de øvrige hemmelige tjenestene. Dette nye arkivet ble tatt i bruk, og muligheten ble tatt i bruk 1. april. Denne omfattende omorganiseringen altså da en nyvinning, og jeg ser også fram til å høre erfaringene fra utvalgets kontroller i tida framover. President, personvern har med rette et stadig økende fokus både i tjenesten og i samfunnet for øvrig. Jeg ønsker derfor å informere om at etterretningstjenesten også i en prosess med å styrke sin egen kompetanse på dette feltet, blant annet ved å tilsette en egen personvernrådgiver. President, i tillegg til disse tiltakene som jeg allerede har beskrivet som gjennomført, har Kontroll- og konstitusjonskomiteen i sin innstilling også bedt Forsvarsdepartementet om å gjennomgå og vurdere hjemmelsgrunnlag og relevant regelverk knyttet til en spesifikk kategori personopplysninger for en spesifikk personellgruppe.
Det viktig at tjenesten har klare rammer for sin virksomhet, og at det ikke hersker tvil om det rettslige grunnlaget klart. Jeg vil selvsagt sørge for at dette følges opp i tråd med komiteens anmodning.